Hei, og velkommen til Twins. Dagens tema er sport og aktivitet. Dagens bibelvers er 1. Timoteus 4,8. For kroppslig øvelse er nyttig til noe, men Guds frykt er nyttig til alle ting. Det som kommer til å skje utover i programmet er at vi skal få besøk av to kule sporty gutter. Men det som vi skal få se nå, det er et innslag når jeg og broren min prøver mange forskjellige sporter. Så følg med. Nå skal jeg og brutteren prøve ut noen aktiviteter. Så det første aktiviteten vi skal starte med, det er biljard. Da har vi skjønt at biljard er ganske vanskelig. Så jeg tror vi skal gå til neste sportaktivitet. Da skal jeg og brutteren spille litt biljard. Det var veldig morsomt å se på de videoene der. Ja, det var jo litt morsomt da. Det var jo ikke alt jeg fikk til like bra heller, men det viktigste var jo at jeg fant det jeg likte best. Ja, det er sant. Ja. Men vi kan jo ikke bare snakke om det. Vi har jo noen gjester her. Hva heter dere? Jeg heter Mathuse. Jeg heter Peter og Elvor. Hva er deres hobbyer? Jeg liker å kjøre tyntip, spille fotball og skate. Jeg elsker også på snowboard, så driver litt med karate, og så skater jeg. Fortell litt om dere selv. Jo, jeg er 12 år. Jeg kommer fra Kongsberg, da. Går på gamle grunner som skole for 6. året. Jeg går i 6. klasse. Ja. Jeg kommer fra Bergen. Jeg har bodd der i 5 år. Jeg bor i Hokksund. Jeg går på Rosendal skole i Mjømdalen. Hva er det skummelt å skate? Spørs hvor mye man prøver det. Hvis man prøver mye nytt, så kan jo, så er det selvfølgelig krevende. Men hvis man har det rolig, så er det ikke så veldig skummelt. Er det ikke litt skummelt å skate ned nedover bakker og sånt da? Nei, eller da må man stramme trøkkerne da, for at trøkkerne er det som styrer. Hvis du har løse trøkkere, det er veldig lett å vingle. Har du noen gang trynet eller falt? Fikk en hjernerystelse en gang og knakk nesa, men det var ikke... Jeg var med sykkel. Utenom det så har det ikke vært så veldig mye. Jeg har ikke falt noe særlig. Jeg har bare falt noen få ganger i ramper og litt sånn. Jeg pleier ikke å falle. Det er ikke det jeg satser på. Hvor ofte, eller hvor mye er det dere pleier å stå da, i uka? Jeg skater ikke så mye. På tyntip er det vel 6 ganger i bakken hver uke, men skateboard er det bare at jeg har tid, liksom. Jeg ikke har noe annet å finne på. Nå begynner det å bli sommer, da, så jeg pleier å skate hver dag på skolen. Fortell litt om det, da. Da kan vi starte med deg, Rebecca. Jeg heter jo Rebecca, som alle vet. Jeg går på Rosendal skole i 6. klasse. Jeg elsker å danse freestyle disco jazz. Jeg elsker å ri, for jeg elsker hester. Jeg elsker å synge også.
Jeg heter Selina. Jeg er 12 år. Jeg begynner på i 8. klasse nå, til sommeren. Jeg går på ridning hver onsdag, og så står jeg mye på snowboard når det er på vinteren. Og så har jeg 2 katter. Og ikke så mye annet å fortelle. Og så skal jeg minne dere på dagens bibelvers. Og spørsmålet er, hvor i Bibelen finner du dette verset her? For kroppelig øvelse er nyttig til noe, men Guds frykt er nyttig til alle ting. Og så kan dere svare på tweens@visjonnorge.com, så det kommer også ned på linje her nede. Og nå skal vi få en sang. Nå skal vi ha en bibelquiz, og første spørsmål er... Var Kain og Abel tvillinger? Nei. Riktig. Andre spørsmål. Hvem skrev de fleste bøkene i det nye testamentet? A. Lukas. B. Matteus. Eller C. Paulus? Paulus. Korrekt. Spørsmål nummer 3. Hva var det første dyret Noah slapp ut av arken etter flommen? Pass. A. Ravn. B. Due. C. Ørn. Due. Riktig. Spørsmål nummer 4. I hvilken by ble Paulus hjulpet av Ananias? A. Jerusalem. B. Tarsus. Eller C. Damaskus. Jerusalem. Feil. Damaskus. Ja. Spørsmål nummer 5.
Hva fikk Moses på Sinai-fjellet? De tre bud. Feil. A. En åpenbaring. B. De ti bud. C. En gullkar. De ti bud. Ja. Spørsmål nummer seks. Til hvem sier Jesus: før hanen galer i natt, skal du ha nektet for at du kjenner meg? A. Judas Iskariot. B. Thomas. C. Peter. Eller D. Philip. Judas. Feil. Nei. Peter. Korrekt. Og da er det siste spørsmålet. Hvem var det som førte Israel-folket ut av Egypt? Moses. Det var riktig. Ja, det fikk jo jeg først, men... Ok, en, to... Da har vi en vinner. Det er Mats Josef. Gratulerer. Takk. Og da skal vi få et innslag når de skater. Hei, jeg heter Peter og Elmar og skater med. Skating er en utfordrende sport. Hvis du skal starte med denne sporten, må du regne med en del blodmerker. Dette trikset vi skal ta nå heter kangaroo flip. Jeg heter Mathias Kristoffersen og jeg er 12 år. Jeg skater for å bli bedre på ski og få bedre balanse. Jeg skater også om sommeren for å ha noe å gjøre i fritid. Jeg har nok skatet i 2 eller 3 år. Nå skal vi ta et trikk som heter popshowit, og det er at man flipper eller hopper opp og så lar brettet spinne 180 grader rundt. Hei, jeg heter Samuel, jeg er 11 år, og jeg skater siden for 2 år siden. Skating er veldig utfordrende, og du trenger veldig mye trening på det trikset du skal ta. Nå skal vi vise et hopp på skateboard. Det er også kalt ollie. Hei, jeg heter Jonathan Bekken. Jeg er 12 år. Og grunnen til at jeg begynte med skating var at jeg ikke hadde så mye interesse for fotball og håndball og sånn. Og en kamerat av meg skatet da, og jeg fikk meg skateboard og begynte med det. Når man starter da, så skater man mer og mer og blir bedre, og så bare blir en hobby. Da er det tid for første konkurranse. Godterisortering. Det går ut på at det er om å gjøre å sortere alle godteriene i hver sin kopp først. Den som klarer det fortest, den vinner. De skal starte med hendene bak på ryggen, og når vi sier klar, ferdig, gå, så skal de ta dem fram og begynne å sortere. Klar? Ferdig, gå! Gå, kom igjen! Kom igjen, vær fortest! Kom igjen! Hei. Da de klarer dere. Det er bare å sette deg. Hei. Det er bare å putte deg opp igjen. Kom igjen! Foksen og noksen skal til hvert sin svar. Kom igjen! Det er så klar dere! Og vi har halvdelen ferdig. Kom igjen! Fortere!
Gratulerer! Da skal jeg konkurranse nummer to. Det går ut på at det er om å gjøre å spise geléen fortest opp. Og du skal ha hendene bak på ryggen, og når vi sier klar, ferdig, gå, så skal dere forte dere å spise opp alt sammen, og det skal være grundig redskap. Det skal ikke være noe geléen, sånn cirka. Så det skal ikke være noe på kantene. Vi sier fra når dere har vunnet, så starter vi når vi sier fra. Klar, ferdig, gå! Kom igjen, bare spis! Kom igjen! Det skal gå bra! Det er bare blåbærgelé. Kom igjen! Håper dere liker blåbærgelé, da. Litt fortere. Er dere klare? Kom igjen! Fortere! Bare stopp, min ful. Stopp, sier! Det er om å gjøre å vinne her. Kom igjen! Det er kjempebra. Ikke en vis vanlig. Fortere! Nå vinner jeg snart. Vinne. Vinneren får en premie. Der kommer jeg til den rike, så dere må kjappe dere. Fortere! Kom igjen, da! Fortere! Dette klarer du. Kom igjen! Nå er vi snart en vinner her. Kom igjen, da! Kjapp deg! Ikke spis vanlig, dere må spise fort! Nei, jeg klarer det ikke. Dette klarer du. Du får en premie, så kjapp deg. Vinner får en premie, kom igjen! Kom igjen! Nå vinner jeg snart Mats-Jofe. Jesus! Jeg bare tar i det her. Kom igjen! Du har spyttet ut etterpå. Alt var vondt! Må ganske opp. Dette klarer dette. Kom igjen, bare kjapp deg nå. Kom igjen! Kjapp deg, bare ta en minutter. Bare kjapp deg, kjapp deg. Bare fortere! Og vi har en vinner! Det er Mats-Jofe. Mats-Jofe er vinner! Da er det tid på konkurranse nummer tre. Det er om å gjøre å sette halen på grisen. Den grisehalen som kommer nærmest rumpa til grisen, den vinner. Og da kan du starte, Mats-Jofe, med å tegne grisehalen. En om gangen. Skal du tegne grisehalen? En om gangen. Og det er nærme. Det må du finne deg selv. Kan du ta den greia? Nei, du må vente til Peter er ferdig. Så er det din tur, Peter. Skal du tegne den halen? Ja. Tegne på grisen. Det er på grisen, da. Så dette her er grisen? Ja. Nei, det må du finne deg selv. Ja, da kan dere ta dere maskene. Da kan dere dra opp maskene. Og så ser jeg det som at Mats-Jofe vinner. Det vil si at Mats-Jofe er vinneren. Da er konkurranse nummer fire, og det er den siste konkurransen. Det er om å gjøre å få flest marshmallows inn i munnen uten å tygge dem. Og svelge dem. Så de skal ikke ha dem i magen, og de skal ikke ha tyggemerker. Da er det konkurranse. Klar, ferdig, gå! Kom igjen, dere klarer flere. Dere må være med å telle selv også. Du må få flere. Ta flere. Kom igjen. Åtte. Kom igjen! Du klarer den. Du vil vinne, ikke sant? Det er nok stor i kjøften nok til å få den inn. Dømmen. Du må bare presse den inn. Du klarer den. Dere kan ikke holde når de er ferdig. Gjør dere det? Gjør dere det? Du gjør det. Da gir Mats-Jofe seg. Ok, hvor mange klarte Peter å få inn? Han klarte å få inn 9 stykker. Mats-Jofe klarte 10, så da har vi en vinner. Thank you.
Hva sier du vant, Mathias? Skal du få dette fine smykket? Tusen takk. Synes dere konkurransen her var gøy? Ja, ja. Ja, det var bra. Hva er det dere har tenkt å gjøre fremover? Var det bakken til den stenger? Lørt av konkurranser? Tror jeg. Nei, det var ikke noe der. Og så skate litt, da. Jeg skal skate og så drive og trene med på karate. Spennende. Lykke til med det, da. Men da må vi minne stjerne på noe, da. Det er hvor står dette bibelverset? Det er seerspørsmålet. For kroppslig øvelse er nyttig til noe, men gudsfrykt er nyttig til alle ting. Du kan sende svaret inn på e-posten vår. twinsalfakrøllvisionnorge.com. Den e-postadressen kommer også ned på skjermen her nede. Så takk for at dere kunne komme i dag. Tusen takk. Takk for at du fikk komme. Det var kjempeglad dere her. Jeg håper dere har kost dere her. Ja. Det er bra. Så har vi bare en ting å si. Ha det!